Ja, god dag og vel møtt til forelesning i etikk i revisjonskurset vårt. Pensumbøkene, det som er relevant til pensumbøkene, det er jo den boka her, Etikk, moral og revisjon av Gulden, teori, analyse og handlingsvalg. Og så er det jo da etikkreglene i revisorsjonbok. Og de filene som da ligger ute i fronter, det er den som heter RAM 16 RAM Etikk, som er en PDF-fil. Og så har de også lagt ut et sett med oppgaver knyttet til etikken, som heter RAM Etikk-oppgave eller noe sånt. Og så vil jeg da legge ut løsninger på de oppgavene når vi er ferdige i løpet av dagen. Vi skal ha en vanlig midtime med oppgaveløsning da. Men nå tar vi forelesningen først. Og ja, etikk er jo blitt et viktig tema på, altså det er jo i kjølvannet av Enron-saken i USA, som dere kjenner til, så kom det jo mye kritikk mot handelshøyskoler egentlig rundt omkring, om at det var for lite etikkundervisning, og at studentene manglet undervisning i etikk. Og derfor så kom jo etikk også på banen da, og også tatt inn i kurset i revisjon, hvor det nå da er krav om at man skal ha etikk. Og oppgavekomiteen har vært sagt at det tilsvarer ca. 5% av kurset. Så det jeg tenkte å gjøre i dag, det er å gå gjennom nå først den teoribiten, og så skal dere da få midtimeoppgave knyttet til det her. Og etter lunsj så går vi gjennom den oppgaven, og også de øvrige to oppgavene til i dag. Etikk er et begrep dere kjenner fra før. Den boka til Gulden er jo vinklet mot etikk i revisjon, og det, jeg synes det er en artig bok, interessant bok. Fordi at den har en del interessante, men nesten tragiske eksempler fra virkeligheten, men det er innmari ganske sånn artig bok å lese, det er så mye artig der. Ja, så jeg prøvde å bakte sammen til å gå gjennom den læreboka, også de prinsippene da, i revisorshåndbok, utgitt av, eller reglene utgitt av revisforeninga, som da er i revisorshåndbok. Her har dere målsettingene med gjennomgangen i dag. Dere skal kunne de 8 trinnene i beslutningsmodellen, en sånn etikk, nytte etisk beslutningsmodell. Dere skal også kunne anvende beslutningsmodellen i konkrete case. Og den skal vi jo gå en del grunn inn på. Dere bør kjenne til strukturen i reglene til DNRs regler for etikk. Herunder da de 5 trusseltypene og de 5 grunnleggende prinsippene knyttet til dem da. Og kunne også anvende disse reglene i case da. Så det er snakk om å kunne beslutningsmodellen og etikkreglene, og så også anvende i konkrete case eller tilfeller. Ja, hvorfor er etikk blitt viktig tema? Først skal jeg bare gå hjem innholdet, vi skal først se på hvorfor det er blitt viktig. Vi skal se litt på definisjoner, litt på etiske teorier, og så skal vi se på den der nå 8-trinnsmodellen. Som heter konsekvensialistisk analyse- og beslutningsmodell. Det høres komplisert ut, men den er egentlig ganske logisk, for å si det sånn. Vi skal også innom sentrale begrep som moral og rasjonalisering, og vi skal også da se litt på revisorforeningens navigasjonshjul, og vi skal se litt på regler om etikk til slutt da. Gå gjennom de reglene i revisorshåndbok. Ja, hvorfor etikk er blitt et viktig tema? Ja, det står her blant annet fordi at markedsøkonomien preger stadig større del av samfunnet. Altså, økonomi er blitt nærmest allmenn kunnskap. Før så var jo økonomi et sånn fag som noen kunne, men nå har jo alle må nesten ha litt greie på økonomi. Det er bare å se på forskjellen på Dagbladet og sånn, så handler det jo mye om pensjoner for akkurat nå, og mye om privat økonomi. Og en sånn ting som skatteplanlegging er jo blitt nesten allmennkunne det også. Det er ikke bare noen få som driver med, men nesten alle driver liksom å tenke skatteplanlegging eller sånn. Man blir jo nesten flasket opp med det. Og det gjør at mange er på jakt etter økonomisk gevinst, og da ikke bare på hederlig måte, men også på uhederlig måte. Og det øker jo risikoen. Det er jo blitt mer materialistiske mennesker nesten alle sammen, uten at jeg tror ikke skal filosofere så mye over det da. Ok, ja, det økonomiske mennesket er i mange sammenhenger en rollemodell, som jeg nevnte, altså det å tenke økonomi. Og når man er en økonomisk menneske, så tenker man penger, og da er ikke alltid at de pengene
oppnås på en ærlig måte, men også kan av og til bruke uærlige, ta uærlige midler i bruk da. Egen berikelse og nytelse blir ofte fremstilt som en dyd, ja. Altså, det litt sånn opphausing da, av dem som rik, kanskje. Kompetanse blir stadig mer for verdiskapninga. Altså folk trenger kompetanse, også innenfor økonomi og sånt. Og så har du jo dette med internasjonalisering og globalisering, at stadig ting brer om seg. Det skjer ting ikke bare lokalt, men også internasjonalt. Senest i forrige uke så fikk jeg en e-post hvor det stod fra sparebank1.net. Og så stod det, så gikk inn, og så var det et meget gebrokkent norsk. Og der stod det at jeg skulle bare gå inn på en sånn link da. Og det skulle helt sikkert der oppgi både personnummer og kontonummer og alt sånt. Jeg har hørt om dette før, men nå fikk jeg faktisk selv. Akkurat adressaten, eller avsenderadressen, så rimelig fornuftig ut. Men når jeg gikk inn på mailen, så jeg at det her var noe muffens. Fordi at det var et norsk som ikke lignet noe. Meget slurvete norsk. Så jeg åpnet ikke den linken en gang, for jeg helt sikker da, for å si det sånn. Men det bare sant, det viser jo globaliseringen, at på en måte ting blir om seg. Ja, det kjenner dere delvis til. Interessentens økende bevissthet, ja, for økonomi og kanskje hygen etter penger. Og bedriftens økende interessentfokus da, også tatt med. Jakt på merverdier, merkevarier. Og så spørsmålet, har dette betydning for revisor? Ja, det har betydning for revisor, fordi at det er tydelig at folk generelt sett har blitt mer troende til å kanskje gjøre uærlige disposisjoner, på en måte i sin jakt etter enten egen rikdom, eller kanskje jakt etter godt resultat som de skal vise til sjefene sine, i form av resultat, manipulere resultatet, så vil dette påvirke risikobildet til revisor. Og derfor, også derfor så er jo dette med etikk blitt viktig da. Skal vi se. Etikk og moral, definisjoner. Jeg vet ikke om det mer å si om det, altså, det har vært de fleste, altså, i de nye rammeplanene så skal etikk bli eget kurs da, men det kommer til, ja, det er ikke så viktig for dere, men du kan si at det er stadig mer fokus på etikk, ikke bare på deres studie, men generelt på høgskoler, eller handelshøgskoler, eller studium innenfor økonomi og administrasjon da. Jeg starter litt med å se på definisjoner. De er jo definert i læreboka til Gulden. Og han har noen relativt enkle definisjoner. Etikk, sier han, definerer han som det jeg mener er riktig. Det jeg mener er riktig. Det er nok en del nytt etikkteoretikere som ikke er helt enige i hans definisjoner, men vi bruker dem her. Og det vil si, lære om de normer og verdier som skal styre våre valg skal det stå, handlinger med sikte på rett og galt, godt og ondt. Moral, det er det vi, altså samfunnet, som sådan mener riktig, alle mener riktig, skikk og bruk, sedighet, normer og regler for hva som anses tilbørlig, som rett og rimelig i et samfunn. Men det finnes selvsagt andre mer omfattende definisjoner på det her, og det er jo bare å ta et søk på for eksempel Google. Så har vi en del etiske teorier. Altså hva slags type etikere et menneske er. Og vi har to hovedindelinger, nemlig formålsetikk og pliktetikk. Skal ta pliktetikken først. Det er kanskje enklest, for altså, det handler jo om at du handler i forhold til det som er din plikt. Liksom, det er på en måte plikta di som er rettesnor for dine valg. Altså for eksempel så kan det være god revisjonsskikk eller god revisorskikk. Hva er pliktig å gjøre, slik som ut fra hva som er min plikt som revisor, for å si det sånn. Der skiller vi mellom to typer. Heteronom, som er det som er gitt av andre, for eksempel Gud eller en lovgiver, og autonom, det er da gitt av en, snakker om en egendefinert plikt da, altså liksom hva definerer i som min plikt. En avart av det er også rettighetsetikk, men vi skal konsentrere oss mest om denne pliktetikken.
Når det gjelder formålsetikken, så kan du enten handle, så deler man inn I to, dydsetikk og nytteetikk. Dyd vil jo på en måte si hva revisors dyd, hva er hans, det slekter jo mot pliktetikk det også. Og så har du den vi skal se en del på, nemlig nytteetikk. Og da har vi ulike typer av nytteetikker da. Altså tenk på når du skal ta valg, hva slags type etikk som styrer dine valg. Noen drives jo av egoisme, altså tenker kun på seg selv, sin egen nytte. Partikularisme, det kommer jo det engelske ordet particular, sant? Eller altså noen særskilt, in particular. Det å ta hensyn til visse grupper, eller visse interessenter. Utilitarisme, det kommer av det engelske ordet utility, som da på en måte tar hensyn til hele samfunnet. Hele samfunnet, og så har du altruisten som tar hensyn til alle andre enn seg selv, som på en måte setter seg selv bak, men som tar hensyn til alle andre. Og vi skal se litt på disse her etter hvert. Dem som vi konsentrerer oss om, det jo mest nytteetikker, den modellen, 8-trinnsmodellen, en nyttemodell. Men dere vil si at ofte når vi snakker om revisorer, så snakker vi også om pliktetikk, for jeg tror nok Vi kan jo diskutere det litt etterpå når vi har gått hjem til Jørgen. Hva slags type etikker tror de fleste revisorene egentlig er? Kan vi tenke litt på. Og vi tror det... Nei, vi skal ikke foregripe det. Vi skal ta det litt senere, men jeg har jo min oppfatning da, men det har sikkert dere også, så det kan vi ta senere. Vi skal da bruke et eksempel som omhandler en kar som heter José Gómez til å belyse begrepene. Og det faktisk case fra virkeligheten, det gikk nok en del år tilbake, men det gulden går gjennom ganske grundig det caset, og det et ganske interessant case for en del år tilbake da. Det dreier seg om et selskap, revisjonsselskap som heter Alex Grant & Company, og der han José Gómez partner, og de har da en årrekke revidert et selskap som heter ESM Government Securities, som driver blant annet, det sånn finansforetak da, som driver litt med omsetning av obligasjoner og sånne ting. Og har vært revisor der i ganske mange år. Så skjer det da i 1979 at ledelsen konfronterer José med at og han sjefen der heter Ellen Novick, at det faktisk en del feil i de to siste årsregnskapene. Det feil i de to siste årsregnskapene. Som revisor ikke har oppdaget, regnskapene revidert og godkjent. Måten det gjort på, det at en del tapstransaksjoner, de overført til et selskap, et dotterselskap, som ikke blir konsolidert inn i regnskapet, men som holder seg utenfor. Altså parkere dem ut på siden, inn i et selskap som ikke inkludert, ikke bli med i konsolideringen. Det har jo vært en del tilfeller med litt lignende, en del litt lignende tilfeller. Vel, og så spørsmålet, hva gjør han? Hva gjør han José da? Hva slags valg har han? Og da mitt spørsmål, altså, har han til nå gjort noe uærlig, eller på en måte, har han gjort noe straffbart til nå? Nei, sannsynligvis har han gjort noe, altså jeg har sagt dere før at det er tre hovedmåter å gjennomføre revisjon på. Og det er artig å se at faktisk man bruker ofte begrepet håndverk også her, for det jo delvis det er. En kategori er godt håndverk. Du kan ha gjort et dårlig håndverk. Eller du kan ha gjort uærlig håndverk. Nå er det klart at det mange nyanser av dårlig håndverk. Det jo fra det som hit oppi, og nesten ned mot uærlig. Men altså, eller det ikke uærlig, da går det ofte en grense mellom dårlig og uærlig. Men det klart at det mange nyanser her innenfor det vi kaller dårlig håndverk. Hvor José nå? Han i hvert fall ikke der. Han her, en plass på dårlig håndverk. Han har sannsynligvis gjort dårlig håndverk. Det innrømmer han det, at han burde oppdaget det. Han kunne jo også kommet ut for den saken her,
gitt at den har gjort dårlig håndverk, godt håndverk, kunne det oppstått fordi at den ikke oppdaget akkurat så transaksjonene der. Men som jeg sagt dere før, jo større feilen jo vanskeligere for revisor å bortforklare feilen, og skjule seg under at den fortsatt har gjort godt håndverk. Det en stor feil, så øker jo også sannsynligheten for at det gjort et dårlig håndverk. Ok, hva gjør... Så ser jeg her, altså har en dilemma. Altså det som forslaget til Novik da, det at ok, hvis vi, det her kan vi skjule, det feil, men det her skal vi bake inn i regnskapet nå fremover, og så det sannsynligvis ingen som oppdager det. Sånn, dette skal vi få ta seg tapet inn, sakte men sikkert kanskje, og så i løpet av noen år, så det her borte, og ingen vet om det her. Hvis det her kommer for en dag, motsatt, hvis det her kommer for en dag, nå, så vil det sannsynligvis selskapet gå konkurs i løpet av kort tid. Ja, så og da, hva slags valg har vi skal se nå? Hva slags valg egentlig José har? Og vi skal på en måte prøve å se på dette inn i den beslutningsmodellen vår. Men hva alternativer? Bare tenk litt, hva kan José gjøre? Han har vel i prinsippet to primære valg. Det ene å godta forslaget til han Novik. Være med på det her, håpe at det går over. Men vet han om dette går over? Nei, det kan godt hende det går over ende senere da. Men problemet at han nå skifter båt. Hvis han blir med på deres forslag, så går han fra dårlig håndverk til uærlig håndverk. Da skifter han plutselig en båt, en mye mer farlig båt, for da han over på også straffbar handling. Det klart, hvis han, straffbar handling, og klart han ville ikke sove godt for å si det sånn. Det ville være en mental påkjenning på han, vel vite noe om at her kan det sprekke boble for å si det sånn. Det andre alternativet hans, sant, det jo da på en måte legge kortene på bordet, tilbakekalle revisjonsberetninga, lage en ny revisjonsberetning, slik at alt kommer for en dag. Hva skjer med han José da? Det vet vi ikke. Det litt avhengig av hvor graverende det her men det klart at godt henne at han da har gjort så alvorlige tabber, at han ferdig som revisor, og så vil det påvirke hans liv og familieliv og hva det måtte være, og status og sånn. Han må plutselig begynne med et nytt liv, for å si det sånn. Men, men samtidig så vet du ikke riktig hvordan ting går. Det vi skal prøve nå, å sette dette inn i en modell, og ut fra det ta en beslutning. Og da det nytten som teller. Og det en del, altså vi skal først ta modellen i sin helhet, og så skal vi etterpå moderere den litt. Men det jo en, jeg skjønner godt at folk kanskje sitter det her i en voldsomt teoretisk måte å tilnærme seg problemstillingen på. Men vi skal se på det. Men skjønner dere da, så noen under i hvert fall hva slags dilemma han sto overfor. Og så skal vi se, prøve å bruke modellen til å systematisere inn i case her, inn i modellen, som i hvert fall en grunnlag for beslutninger. Jeg sier ikke at man skal ta beslutninger på dette grunnlaget, men det kan, altså det som Gulden sier også, at det en teoretisk modell, men det kan være en hensiktsmessig måte å på en måte strukturere problemstillinger på. For det er en del teoretiske moment som dere kommer til å riste litt på hodet over, kanskje underveis her. Hvis vi nå ser, før vi begynner på modellen, og ser på etikertypene, hva slags type valg de ulike, vi så jo på de ulike etikerne, sant? Og vi skal se litt på hva slags type valg vil de ulike typene etikerne ta. En pliktetiker, altså føler liksom at det min plikt som revisor å være ærlig og på en måte innrømme mine tabber til enhver tid, han vil ikke akseptere forslaget. Det samme vil en dydsetiker, en som liksom sier at det min dyd, det revisors dyd å si fra og ha en rettskaffen framferd, vil også da si ikke aksept. Hva med nytteetikeren? Hvis han ikke aksepterer, så vil det være en ødelagt karriere, en rettssak kan komme. Sannsynligvis så kommer det en rettssak, men altså, tross alt er han da fortsatt, sannsynligvis så blir det i så fall erstatningssøksmål, ikke noe straffesak. For han har sannsynligvis ikke gjort så graverende ting.
Det en, at det blir ikke en straffesak, men det blir et erstatningssøksmål. Og kan gå til henne han da, som sagt, ikke lenger får jobbe i selskapet, revisjonsselskapet. Må finne seg en annen jobb. Hvis han aksepterer tilbudet, så kan det gå bra, men det jo risiko for større erstatningsansvar og straff senere da. For da en plutselig over på den uærlige båten. Og dermed, hvis den blir med forslaget, så en plutselig en helt annen situasjon, også i forhold til en eventuelt rettssak, for den har vært med på et uærlig spill, og da blir ikke bare erstatningssak, men også en straffesak. Utilitaristen, altså han som tenker på menneskeheten som sådan, han vil si kanskje at det beste for menneskeheten, ja, det er også, men menneskeheten, det er at det her kommer for en dag, det er like godt at det kommer for dag nå, det er noe som har skjedd, men det er det beste for menneskeheten at dette her kommer fram allerede nå. Altruisten, det er han som tenker på alle andre enn seg selv, han vil da offre seg selv, ikke akseptere, slik at færrest mulig, han kan lide, men alle de andre slipper å lide, og da vil det være best for alle de andre at han ikke aksepterer. Partikularisten, noen, altså han som tar hensyn til særskilte grupper, det er litt avhengig av hva som er, om egen nytte er viktigst eller ikke, litt avhengig av hvilken gruppe han tar mest hensyn til. Så aksept, ikke aksept, vil det være litt avhengig av hvem han først og fremst tar hensyn til. Her har vi den 8-trinnsmodellen til gulden. Den 8-trinnsmodellen. Den, jeg skal moderere den litt, altså, for at den modellen er nemlig ny i den siste læreboka. Tidligere så hadde han en 6-trinnsmodell. For å si det som, jeg skal komme litt tilbake til, jeg har jo diskutert det her med gulden. Og altså, for å si det sånn, den 8-trinnsmodellen, den er, og jeg faktisk innrømmer når jeg setter den på en hel case etterpå, det innrømmer at det er en teoretisk innmari korrekt modell. For at, fordi at den bygger inn blant annet liksom, at du rett og slett du beregner forventet nytte ved de ulike alternativene. Og det er kanskje det du gjør i en del tilfeller. Mens for å løse case så er det av og til lettvint å kutte ut to av dem her, for det er nesten umulig ja, og blant annet estimere sannsynligheter som i punkt 7. Men vi skal bare først gå kort gjennom den, og så skal vi ta det caset, José-caset, og putte det inn i beslutningsmodellen. Første steg det er å klargjøre forholdet. Hva er det her hva det dreies om? Deretter skal vi se på å identifisere etiske sider ved forholdet. Etiske valg. Identifisere mulige handlinger, det har vi fortsatt gjort. Enten aksept, ikke aksept. For hver mulig handling, identifisere mulige hendelseforløp. Det begynner å bli ganske omfattende her. Da skal altså, hvis du aksepterer, hva kan da skje? Jo, enten så kan det skje at det blir konkurs litt senere, eller så kan det her gå bra som bare det, og alle lever lykkelig. Søv dårlig 3-4 første årene, men så går det over, og så har den opprettholdt samme status. Avgjør hvilke parter det skal ta hensyn til. Hvilke partene er involvert her da? Ja, altså José og hans revisjonsselskapet hans. Partnerne i revisjonsselskapet. Medarbeiderne der. Og så har vi jo det er noe reviderte foretaket i securities-selskapet. Deres ansatte, deres eiere, deres kreditorer, banken, storsamfunnet. Innskyter eventuelt, eller den som har brukt kunder, for å si det sånn. Det er mange å ta hensyn til. Så står det for hvert mulig hendelsesforløp, estimer hvilken nyttemessig konsekvens de vil ha for hver av partene de skal ta hensyn til. Nyttemessig konsekvens, det er vanskelig. Og enda verre blir det her, estimer sannsynligheten for at de ulike nyttemessige konsekvensene for de partene de tar hensyn til. Altså, du skal komme med nyttemessig konsekvens for hvert enkelt tilfelle, og så skal du angi sannsynligheten for dem, og så skal du beregne forventet nytte, og så skal du velge den som gir høyest nytte. Altså for hver mulig handling, beregn sum forventet nytte, det er jo 6 ganger 7 forventet nytte, og så skal du ta hensyn til det, og velge den som maksimerer nytten. Altså en ren matematisk nytteanalyse og nyttevalg. Helt, altså egentlig,
Jeg tenkte litt over det, og det en helt innmari bra teoretisk modell, men den jo forferdelig vanskelig å anvende i praksis. Da. Spesielt å angi sannsynligheter på de enkelte utfallene, hendelsene, det jo meget vanskelig. Også å angi nytten på dem jo vanskelig. Så derfor, når vi senere skal komme tilbake til en praktisk måte å gjennomføre case-analyser på, så skal vi kutte ut... ja, i hvert fall den nå, altså vi skal moderere den litt da, vi skal kutte ut 6. Kutte ut 7, sannsynligheten litt vanskelig, men ellers så ja, skal vi moderere den litt. Vi kutter vel ut 4 og 7 er det. Men vi skal på en måte ta vekk det der nå beregningsmessig. Men jeg må si at jeg har tenkt over det litt. Bare for å ta et sånn enkelt tilfelle. Snike på trikken. Sant? Altså der jo på en måte, hva sannsynlighet for å bli tatt? Vil ikke på en måte, det jo uetisk da, i høyeste grad, å snike på trykken, da stjer du fra fellesskap og så videre. Men jeg kan tenke at, altså, klart at når man, den som da, hvis man nytt etiker, så vil man da, hvis man skal snike eller ikke, så vil man hensyn ta sannsynligheten. Hvis det var null kontroller på det her, altså sannsynlighet for å bli tatt var innmari liten, så var det jo kun de ærlige som kjøpte billett. Mens hvis sannsynligheten ble... Altså, jo sterkere kontrollen, jo færre ville snike. Men da ville det valget være ut fra en nytte vurdering. Sant? For at, ok, her er så stor sjanse for å bli tatt at de kjøper en billett. Så og i et sånt perspektiv så er på en måte modellen ganske god, men den er litt teoretisk. Men vi skal se på... Ja, man stiller jo også spørsmål om den her egentlig bygger inn moral da, i den modellen. Men du kan si at handling velges ut fra nyttemessige konsekvenser, men den moralske siden tas inn som et moment i nyttekalkylen. Det vil si at når du beregner nytten, så legger du også moral inn i den beregningen. Og så står det samfunnsmoralen hensyntas som et moment i konsekvensanalysen på to måter. Brudd på samfunnsmoralen medfører negative sanksjoner, eller altså negativ nytte, sosiale, rettslige sanksjoner. Og dessuten så er jo bevisste brudd på samfunnsmoralen vil uansett være en mental belastning. Altså, hvis du bryter, altså, det er et kinesisk ordtak som jeg liker å ta fram, som sier at det er bedre å sove godt enn å spise godt. Og klart, altså, hvis du da gjør brudd på samfunnsmoralen, så vil du sannsynligvis spise godt, men du vil ikke sove godt. Det er derfor jeg bruker det uttrykket. Ok, nå skal vi ta og bruke det Chaussé-caset inn i den modellen. Og det første vi gjør da, det er å klargjøre forholdet. Det som skjer her er at Gomez har kniven på strupen. Han kan enten gå med på forslaget, og ting kan gå bra, og forholdet ikke avsløres, eller han kan havne i en alvorlig klemme nå, hvis den lar det her komme ut da. Altså han valger, ting kan gå bra i å være med på forslaget, det kan gå bra, eller kan også bli verre på et senere tidspunkt, men, eller han kan velge å legge kortet på bordet, og så må han ta følgen av det allerede nå. Etiske sider ved forholdet, det er jo, altså punkt 2, identifisere etiske sider ved forholdet. Å gå med på forslaget innebærer at Gomez må lyve, han må leve med en løgn, han påfører andre tap og seg selv erstatningsansvar, eventuelt senere, tar ikke ansvar for egne feil, svikter andres tillit og begår en straffbar handling. Sant? Han er over da på den båten her. Ulovlig håndverk, og det medfører ikke bare erstatningsansvar, men også straffansvar. Og dere kjenner jo til at revisorer i Norge har jo fått straff. Faktisk også en medarbeider i sponsorservice-saken. Identifisere mulige handlinger, det jo som sagt, akseptere Noviks forslag. Ikke akseptere, det går da ut på, tilbakekalle revisjonsberetningene for 1977 og 1978, to siste årene. Tidligere år er ikke snakk om noe feil, men slik at, ok, det jo ikke noe kjekt det her, men du kan si konsekvensen ikke, altså hvis han ikke går med på forslaget, legger kortet på bordet, så ikke konsekvensen så enorm da, for å si det sånn.
Så står det, for hver mulig handling, identifiserer mulig hendelsesforløp. Hvis han ikke aksepterer, vel, så vil ESM ganske sikkert gå konkurs, og du får et erstatningssøksmål. Hvis han aksepterer, så i prinsippet to mulige utfall. Det enten at ESM klarer seg, eller at ESM, altså det nå security-selskapet, pådrar seg ytterligere tap og går senere konkurs. Og det kan jo da få enda mer alvorlige følger. Jeg vet ikke om jeg har med det her. Det jo enda alvorligere, for da vil det jo medføre ikke bare erstatningssøksmål, det burde jeg tatt med her, men også en straffesak. For at du har gjort det, da du overgitt uærlig håndverk. Den partene jeg skal ha hensyn til, det jo som jeg nevnte, Gomez selv, hans familie, revisjonsselskapet AG med partnere, ansatte og så videre. Det reviderte selskapet ESM, ledelse, eiere, ansatte, nærstående, eksisterende potensielle kreditorer, og også revisjonsselskapets forsikringsselskap. Så det punkt 6. For hvert mulig hendelseforløp, estimer hvilken nyttemessig konsekvens det vil ha for hver av partene det skal tas hensyn til. Nyttemessig konsekvens. Og det er jo her det er litt vanskelig da. Det er jo lettest å estimere for egoisten. Hvis han foretar ikke avsett, så vil det medføre tilbakekalling av revisjonsberetning, konkurs, rettssak, men da kun erstatning. Hvis ESM aksept, så kan det medføre at ESM klarer seg, og da vil jo alt være fryd og gammen. Det er jo det som lokker en til å være med, sant? Vil få det, ok, han vil sove dårlig nok parter år, og så vil få det akkurat som før. Ja, mareritt er over. Og etter hvert som tiden går, så er jo risikoen stadig mindre for at marerittet kommer tilbake, for å si det sånn. Alternativt så klarer de på deres ytterligere tap og går konkurs senere. Da blir det større erstatning, og da blir det også straff. Og en straffesak. Det var egoisten. Partikularisten, det ville skje sånn for egoisten, men nå for en bestemt gruppe, for eksempel Gomez og hans familie. Litt avhengig av hvem han da tenker på. Utilitaristen, som tenker på menneskeheten, altså han vil jo da tenke på hva er best for menneskeheten, og sannsynligvis vil han da legge det kortet på bordet med en gang. På en måte det til menneskehetens beste. Men ofte så er det liksom det er umulig å estimere mulige nyttemessige konsekvenser for alle berørte parter. De som satt og triksa med Enron og delvis ledsaget av Arthur Andersen i sitt i USA, de kunne jo ikke vite konsekvensene av det de holdt på med, for det medførte jo et jordskjelv i finansverdenen i USA, og det medførte jo at det kom en rekke nye lover og sånn i kjølvannet av den rettssaken. Men de kunne ikke vite at det som de holdt på med, liksom, hvis vi skal si det litt forenklet, at papirtriksing skulle ha så store konsekvenser for hele det amerikanske samfunnet. Liksom at det lille meg gjorde, at det plutselig skulle medføre et jordskjelv. Og så kommer, nå begynner det som virkelig teoretisk da. Estimer sannsynligheten for de ulike nyttemessige konsekvensene for de partene det skal tas hensyn til. For å forvente nytte, som vi da skal ha i punkt 8, må sannsynligheten for de ulike nyttemessige konsekvensene beregnes. Ikke aksept er lik tilbakekalling, sannsynlighet for konkurs, ikke konkurs, erstatningssøksmål, ikke, miste godkjenninger som revisor, eller ikke. Altså, du vet jo ikke hva som skjer. Av og til så kan man forutsi med stor sikkerhet. Det blir helt sikkert en erstatningssak. Ja, kanskje ikke. Eller i hvert fall så blir det sannsynligvis en konkurs. Det ligger ganske klare føringer i casen. Men du vet jo ikke om det blir erstatningssøksmål, eller, for det er jo tross alt rimelig ferskt, i hvert fall den triksingen. Det har ikke pågått i lang tid. Så vet du ikke om du blir utsatt for så mye kritikk at du mister godkjenninga, eller om du kan fortsette som revisor. Kanskje ikke i AG der du jobber nå, men kanskje du må starte for deg selv. Når det gjelder aksept, så må du se på sannsynligheten for at dette her vil gå bra, eller sannsynligheten for at det blir avdekket senere. Kanskje av en varsler eller noe sånt, andre som oppdager det her. Det er jo svært ofte det som skjer. Ting, altså... Jeg har diskutert litt etikk med en kompis,
Og han sier at jeg sier at alt du skal handle som om alt kommer for en dag. Altså at alt kommer på bordet på en bare snakk om tid. Men da sier han at nesten alt kommer for en dag. Og det jo det som frister folk til å kanskje ta sånne valg over I det uærlige da. Ta sjansen på at det ikke kommer likevel. Kanskje ikke noe de vil tenke at det etikk egentlig de vil undervise I, for det jo på en måte nesten uetisk det som vi står og sier da, men vi prøver bare å belyse dette problemstillingen I en litt sånn nyttemessig kontekst da. Og til slutt så skal du da gjøre følgende. For hver mulig handling, beregn sum forventet nytte for dem det skal tas hensyn til, og velg den handlingen som maksimerer nytten. Det vil si, altså dere kjenner jo til fra statistikken, sånn sannsynlighetsregning og sånn, at forventet nytte, det sannsynligheten for at det skjer, mellom 0 og 1, sant? Gange med nyttemessig konsekvens. Det skal beregnes for hver handling og for hver part, og deretter summeres forventet nytte for hver handling, og så velger du en handling som summerer høyest forventet nytte. Teoretisk, ja, så står det her. Og det sier jo Gull nå, ikke mulig I praksis, men forsøker å beskrive et tankesett som kan være til støtte for en nytteetiker som vil analysere en situasjon for vår grunnlag for å treffe en rasjonell beslutning. Og så kan man stille spørsmål med manglende moralske aspekt her, og det henviser det jeg sa, at de egentlig delvis hensyntatt I beslutningsmodellen. Jeg husker når jeg fikk den nye læreboka her da, hvor den beslutningsmodellen var utvidet til 6, fra 6 til 8 trinn, så synes jeg at det ble veldig teoretisk. Så jeg tok kontakt med Gulden og hadde en liten diskusjon på det her knyttet til han. Knyttet det her med han. Og har konkludert med følgende. Altså løsningen den for alle trinn I modellen gjennomført for case 1 og case 4, når dere får løsningen nå etterpå, så gjennomfører modellen fullt ut I case 1 og 4. Men da må jeg rett og slett drive og komme på noen sannsynligheter, må hoste opp noen sannsynligheter. Skjønner dere? Jeg må bare, ja, og det blir teoretisk. Mens trinna 4 og 7 ikke gjennomført for de øvrige casene, fordi trinn 4 delvis dekket inn I trinn 6, og det vanskelig å finne inn trinn 7 ut fra begrenset informasjon I casene. Altså, sant, fordi at det nesten umulig å komme opp med noen sannsynlighet. Altså når det gjelder å snike på trykken, så kan du regulere den sannsynligheten, avhengig av hva slags tiltak trykkeselskapet har med hensyn til å kontrollere. Sant? Og I noen byer så vet du kanskje at de innmari ofte på, kjenner seg når folk med security-stressene og sjekker billettene, og I noen byer så gjør de det aldri. Så da kan du estimere mellom 0 og 1. Men ellers så det ofte innmari vanskelig å komme opp med sånne sannsynligheter. Så sier jeg, case 1 illustrerer hvor kvantitativt modellen kvantitativ eller beløpsmessig modellen egentlig men den burde også vise hvordan modellen forsøker å beskrive et tankesett som kan være til nytte for en nytteetiker som analyserer en situasjon for å få grunnlag for å treffe en rasjonell beslutning. Nytte lar seg vanskelig kvantifisere, og I øvrige forhold, som hendelsesforløp, hvilke parter som berøres, konsekvenser og sannsynligheter vil kun være gjenstand for gjetning. Det derfor ikke mulig å beregne forventet nytte, men modellen gir likevel god analyse som grunnlag for beslutning, det som poenget. Men så sier jeg, I forhold til eksamen bør dere kunne hele modellen, men dersom det gis et case, kan dere hoppe over trinn 4 og 7. Det skal vi se på senere. Og med mindre det helt spesifikt, spørres etter disse I oppgaven. Altså dem 4 og 7. Så du kan si den teoretisk beste modellen, det hele modellen på 8 trinn. Men hvis dere får et case, med mindre da I oppgitt da, sannsynlighet og sånn, så kan dere hoppe over trinn 4 og 7. Men som sagt, jeg skjønner modellen, og jeg skjønner at det liksom innvei fristen. For hvis du skal være nyttighetiker, så vil du faktisk gjennomført nyttighetiker da, så vil du faktisk ta hensyn til sannsynligheten når du gjør valget ditt. Altså, hvis du nyttighetiker, så vil du si at ok, her ingen kontroll på trikken, da sparer jeg penger ved å snike. Mens hvis du nyttighetiker og vet at her en stor sannsynlighet for å bli tatt, så vil en nyttighetiker kjøpe en billetten. For du vet at hvis du blir tatt, så det en stor bot. Nå snakker vi inn bortimot uetisk og umoralsk, men altså, det sånn nyttighetikken bygd opp da, at du tar på en måte det som
som är till mest nytte för dig. Ja. Så det är den modellen vi ska ju i mitttimmen idag gå igenom en del case och pröva och få de casea in i den modellen. Men jag tror akkurat där då så passar väl bra då vi kommit fram till detta med moral och en del andra ting så jag tror det passar inmari bra med en pause akkurat där.